Så skal jeg gå ut litt og finne litt løvemat. Jaha, skal vi nå se. Kasper, skilt på høyre side. Jesper, skilt på venstre side. Jonathan, jeg har ikke noe skilt, jeg! Og det har jeg ikke hatt på mange år! Så får vi ta Jonathan først, da. Hvorfor kan vi ikke ta Kasper først? For han er størst! Nei, Jonathan først, for det passer best. Åh, alt det som passer, det er best. Ja. Au! Det ble noe så fri, men nå skal vi klippe den vekk alle sammen. Gjør det forresten om jeg synger litt mens jeg arbeider? Arbeiderer, det er bare hyggelig. Jeg trenger hjelp til syngingen, så er det bare å si bra. Kan dere fremdeles spille? Ja, det tror jeg nok at vi kan. Vent her, slik vi straks tilbake!